Hei. Nå... Oi, det litt mye lyd her fra denne greia, men det får være greit. Det holder på bare noen få sekunder til. Jeg tar den da. Den irriterer meg, og det er ekko her i tillegg. Forferdelig lydkvalitet, men det får bare være. Jeg filmer mobilen akkurat nå. Jeg har tatt meg en liten tur sammen med min far. Nå sitter jeg i et badekar i Roma. Det er også grunnen til at jeg ikke kom på GigaCon for de som lurte. Men tingen er at jeg i Roma sammen med min far i 4 dager nå, fra denne dagen dere ser dette, eller fra denne dagen det ble opplastet, til da 4. oktober, så kommer jeg hjem natt til mandag. Og så tenkte jeg det at folk lurte sikkert på hva som skjer med zonen. Jeg har ikke lastet opp noen zonen. Jeg får ikke lastet opp noen zonen før jeg kommer hjem igjen. Jeg fikk liksom stressa meg til å være med på den recordingen som var med hele gruppa. Og det ble veldig bra. Jeg har Starflame, er en liten duo nå i starten, og jeg tror det kommer til å bli mye moro. Men uansett, det kommer ikke zonen, det kommer ikke gamingvideoer før jeg er tilbake. Så det vil si i starten av neste uke, så kommer det nye videoer på kanalen som er Minecraft og gaming relatert. Utenom det, så lurer jeg egentlig bare litt på om dere er interessert i å se vlogs herfra. Jeg har alt filmet turen bort hit, og litt sånn ellers på hotellrommet her. Jeg tenkte vi skal en tur til... Altså, jeg har aldri vært i Roma før, just saying. Så vi skal en liten tur til Colosseum, vi skal til Peterskirken, vi skal til noen sånne monumenter. Det er litt dårlig vær her i Roma, så det regner en del. Men det er et par bra dager også, så vi tenker å utnytte dem til å dra og se på en del ting. Så kanskje jeg filmer litt derfra, filmer litt mer vlogs. Jeg lurer på hvem som har lyst til å se sånt. Siden da kommer jeg til å ha en del footage jeg kan vise frem. Enda jeg ikke vet hvor mange episoder eller sånne ting det blir, eller om det blir en eller flere episoder. Det får vi se. Men det er en del spennende greier. Jeg vil liksom at dere skal ta del i mitt liv også. Så dere får se meg fra et litt annet perspektiv enn fra bak en PC-skjerm. Og det tror jeg blir kult. La oss ta en dukkert for det, og så avslutter vi denne her. Jeg har ikke gjort det her før. Ok, skal vi se. Nei, så der ja. Putt en liten sleik, en liten nordavindsleik her, ja. Åja da. Nei, men takk for at dere så på. Lik videoen, abonner, og så kommenterer dere om dere vil se mer vlogs, og om dere kleder dere til zonen til uka. Det blir supert. Og så snakkes vi i neste video jeg lager. Vi snakkes. Ha det bra.